Regjeringen foreslår en sammenslåing av kunstskoler i Oslo, noe skoleledelsen så langt stiller seg kritisk til. I denne reportasjen skal vi derimot få møte Trine, som studerer ved Norges Musikkhøgskole. Hun har nemlig lyktes med et sånt samarbeidsprosjekt på tvers av utdanningsinstitusjonene. Her i Kulturkirken Jakob i Oslo har omtrent 70 studenter kommet sammen for å sette opp musikalen Koidom, legenden om havfolket. Trine Frankstadter har egenhendig komponert og produsert stykket, og har sammen med sin søster skrevet alt av tekst. Første tanken som ankom med havfolket, det er ganske mange år siden. Det var helt i begynnelsen av på musikkskolen. Jeg tror det var første klasse eller andre klasse. Så ble jeg giret og skjønte at havfolk, vann, under vann, nytt språk. Så kom mange, mange ideer, så jeg bare skrev ned alt sammen og fant opp masse ord som ikke fantes og sånt noe. Trine har selv håndplukket aktørene til musikalen. Blant annet er det dansere fra Norges Dansehøyskole, musikere fra Norges Musikkhøyskole og sminkører fra NIS som deltar. Når vi knyttet et nettverk av mennesker som vet om hverandre, så kan de jobbe sammen videre senere. Og det er det som var et av målsettingene nå, er at nå skal jeg skape en felles plattform for utøvere fra mange flere skoler som kan komme sammen, gjøre noe sammen, og når det er ferdig, så har de et dobbelt stort nettverk som de hadde før de kom. Trine er helt strålende. Hun er fryktelig god til å stå på når det er noe hun vil. Og hvis hun ikke får det sånn som hun vil, så står hun på til å få det sånn hun vil allikevel. Samarbeidet da fungerer egentlig veldig godt. Det er god tone mellom alle sammen og lett gjeng å jobbe med. Trine har hele 13 søsken, og for kveldens forestilling har de fleste av disse med familie samlet seg. Søsknene er oppdratt til alltid stille opp for hverandre, og alle hjelper med det de kan. Man skal være for andre, man stiller opp, man støtter hverandre, rett og slett. Så det er alltid hjelp å få hvis du ber om det. Altid. Jeg vet ikke hvor det kommer fra, denne gåpåviljen, men det må jo være familien. I tillegg til at faren har stilt opp med varmeovner når kirka var som kaldest, har moren laget mat til alle de 70 involverte hele uka. Det ordet dugnad, det kan vi veldig godt. Det er alltid en eller annen som bidrar. Og når det trengs, så løfter vi oss alle sammen på en gang. Og da blir det gjort mye på kort tid. Søstrene Lise og Eirin er begge enige at Trine har fått noe stort. Jeg synes at det er et vanvittig prosjekt. Hun har jo engasjert veldig mange forskjellige aktører. Og det å ta et sånt initiativ og gjennomføre det på den måten hun har gjort, det er ganske imponerende. Selv om søskene er forskjellige på mange måter, har oppveksten vært preget av gode verdier som gjør at de står sterkere sammen i dag. Jeg vet ikke, det er vel et fellesskap som bare holder sammen, så er vi forbausende forskjellige, samtidig veldig like på sånne verdier og sånn, så det er et eller annet sånn, mamma har gjort et eller annet der, som har funnet det da. Et eller annet riktig. Kvelden har kommet, og kirka er fullstappet med forventningsfulle publikummer. Inspirert av det sterke samholdet i familien, og det fine samarbeidet hun har sett i arbeidet med musikalen, er Trine positiv til en sammenslåing av kunstskolene i Oslo. Jeg synes jo absolutt det er lettere for oss til en stor skole enn mange små. Og per nå i dag så føler ikke jeg at musikkhøyskolen, for eksempel der hvor jeg går, inviterer til sånne samarbeidsprosjekter. Prosjektet Koidon er historie, og Trine er svært fornøyd med alt arbeidet som er blitt gjort. Jeg tenkte at I nailed this bitch. Ordentlig, ordentlig fint, og da tenkte jeg at det var et år av mitt liv. Vel levert! Nå gjenstår det bare å se om prosjekter som Trine sitt kan organiseres under én skole i fremtiden.